Men du gjorde det? Fortell. Kan jeg spørre deg hva som på en måte skjedde med hele greia når du ble borte? For det, du var på en måte så innmari synlig, og så bare boom. Helt vekk. Kort fortalt, for det det mange som ikke vet. Da etterpå auditionen vi ble vist på TV, så skulle jeg ned og åpne sportsbutikken. Vi jo drev sportsbutikk i alle år. Og så gjeng jo jeg ikke sånn trøtt og ok, bare en vanlig dag på jobb. Så kikker jeg opp, og da kan jeg ikke se ut, for da det så mye folk. Det var mellom 15 eller 20 journalister som ventet på meg. Det var radio, det var kamera. Og jeg hadde jo ikke noe erfaring med underholdningsbransjen. Hvor gammel var du? Jeg var 20. Så jeg tykte jo alt dette var dødsgøy. Pusha på, skjøv grenser før meg, var dritsliden. For jeg tykte jo det var så flaut å si at jeg er sliden, jeg må ha pause. Mm. Altså, siden jeg var 3 år, så var drømmen å være TV-dame og rockestjerne. Og her sto jeg foran 10.000 i Spektrum, pladekontrakt, turné, fullpakke, og så takler det ikke, liksom. Mm. Det jo dritflaut. Ja. Så jeg holdt jo kjeft det. Torte jo ikke å si en drit det. Mm. En dag så kjente jeg bare strikken var strekt. Nå jeg altså så sliden, nå jeg ikke sang gøy lenger. Grua meg til å synge, stå foran kamera var kjipt. Mm. Da tenkte jeg, nå må du hjem og bare dra ut pluggen. Så jeg kjente litt sånn, jeg må flytte tilbake til noe jeg driver seg, noe jeg liker, der jeg kjenner at jeg får vokse. Og så da begynte jeg først i butikk, som jeg vokste opp i, og så kjente jeg, nei, scene, sang og musikk, jeg må gjøre noe med det. Og så begynte jeg med sang og scene, men for barn og ungdom da. Og det var gøy. Ja, det var gøy. Det er derfor årene gikk så sabla fort. Så skål du for det. Skål! Visdomsord fra Jorunn. Ohoi! Det er bare fordi jeg er full. Hva en historie du kunne kjenne deg igjen i, Adam? Ja, jeg kjente meg masse igjen i det hun sa, selvfølgelig. Mm. Uavhengig av hva slags yrke du har selv, så kan man liksom forstå den følelsen. Da. Ja. Og det synes jeg er fint. Og det, jeg tror mange lurte på hvor det ble av Jorunn. Ja, det tror jeg nok. Mm.